Stavanger, the most beautiful city in Ja, det er en relativt grå, kald og triste dag i Stavanger i dag. Solen kommer ikke til å vise seg i det hele tatt. Det som litt godt, det å vite at temperaturen i hvert fall kommer til å stige betraktelig til i morgen. Og så kommer solen til å vise seg. Vi får håpe at det stemmer. Du vet, det har regnet så mange ganger til tross for hva Meteorologisk institutt lover, så du kan jo ikke stole på de. Det er like lite troverdige som NRK-trollet. Ha i hvert fall en god dag i morgen i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå er det sånn de jobber under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut og utlovvæsen til.